Biltrailer og en personbil kolliderte på E6 ved Skedsmovollen på Romerike i morges. Brannvesenet kom raskt til stedet for å sikre området, fordi det var fare for gasseksplosjon. Personbilen fikk store materielle skader i sammenstøtet med tankbilen og traileren. Men ifølge politiet skal sjåføren ha kommet seg overraskende heldig fra ulykken.